I denne filmen skal vi se på hvordan vi kan bruke formeleditor for å sette opp formler på en profesjonell måte til oppgavesett eller lignende. Vi har gjort klart to formler som vi skal lage, og vi skal bruke formelverktøyet som er integrert i Word. Det finner vi under Sett-inn-fanen. Helt til høyre her så ser dere at det står formel, og da klikker jeg på hovedknappen her der det står formel. Så får jeg en plassholder for formelen midt på siden, og jeg får opp formelverktøyet, som er aktivt så lenge plassholderen er aktiv. Formelverktøyet er delt inn i gruppene verktøy, symboler og strukturer. Under symboler så kan dere se at her ligger det mange forskjellige symboler tilgjengelig. Flere enn egentlig de som er på tilgjengelig ved første øyekast. For hvis vi klikker på grunnleggende matematikk, så ser vi her greske bokstaver, bokstavlignende symboler, piler osv. Men det er først og fremst de som er sortert under grunnleggende matematikk som vi kommer til å bruke. Hvis vi ser på den formelen vi skal lage her, 2y x i annen minus 6 zt over 2t, så kan vi tenke oss at grunnstrukturen i den formelen er en brøk. Og da går vi opp her og velger brøk. Og vi velger den første alternativet, det som gir en stablet brøk. Så kan jeg begynne å skrive inn. Først klikker jeg inn i den plassholderen for telleren, og så skriver jeg 2y. Så skal jeg skrive x i annen, og det kan jeg tenke meg som en ny struktur. Da velger jeg skript her oppe, og velger den som gir hevet tekst. Så skriver jeg x i annen, og nå velger jeg plassholderne med musa. Så for å komme videre, så bruker jeg piltast for å på en måte komme ned fra den hevede skriften. Så skriver jeg minus 6 ZT. Og så klikker jeg i nevneren og skriver 2T. Og da er formelen ferdig. Da skal vi lage den andre formelen. 2 ganger minus 3 er lik minus 6, med to streker under svaret. Vi starter på samme måten, plasserer skrivemerket der vi vil ha formelen, velger sett inn og formel. Så begynner jeg å skrive i plassholderen for formelen, så skriver jeg et totall, og så skal jeg ha et multiplikasjonstegn, og da er det ønskelig at vi bruker det som heter punktoperator. Det er ikke den som heter grader på symboloversikten her, den ligger under mer-knappen, og den ligger der. Punktoperator. Da velger jeg den. Så kan jeg skrive parenteser. Da kan jeg strengt tatt bruke parentesene på tastaturet, men bare for å vise det nå, så viser jeg da parentesstrukturen. Så da velger jeg den som gir en helt vanlig parentesstruktur. I plassholderen her da, så skriver jeg minus 3. Og så bruker jeg piltastene til å navigere. Skriver er lik. Og så minus 6. Hvis jeg nå vil ha to streker under svaret, så er det en litt kanskje sær måte å gjøre det på. Marker minus 6. Så ser dere under aksang, under strukturer her, så er det en struktur som heter streker over og under, og den gir da en strek under. Hvis jeg velger den to ganger, så får jeg to streker under svaret. Da har vi vist hvordan vi kan lage disse to formlene. Ved å velge, ta utgangspunkt i de strukturene som ligger tilgjengelig her. Hvilken rekkefølge man velger disse strukturene, det betyr ingenting.